Så ja, som dere har lest av titlen, så har jeg fått påvist koronaviruset. Det er derfor jeg sitter hjemme i dag og lager denne videoen her. Og det er først og fremst utrolig irriterende, fordi jeg var bokstavlig talt en uke unna å få vaksinen. Faktisk så har de begynt med vaksinering på min avdeling i går, og min tur var neste uke. Så snakk om å snuble på oppløpssiden også. Et helt år så har jeg jobbet på sykehus med koronapasienter, og vi har hatt svært gode smitteverntiltak, og jeg har ikke blitt smittet. Men det viser seg bare at dette viruset er svært smittsomt, og at et eller annet sted så klarer det å snike seg forbi barrierene likevel. Men det var selvfølgelig utrolig ergerlig da, at det skulle skje helt på oppløpssiden, og at jeg kunne få vaksinen neste uke, men sånn ble det ikke for min del. Jeg skal snakke litt om hendelsesforløpet og hvilke symptomer jeg har, og hvordan jeg har det nå, hvordan jeg har hatt det. For dere som ikke har vært på denne kanalen før, jeg heter Wasim Said, jeg er lege og jeg jobber på et sykehus, og på denne kanalen så legger jeg ut mye helseinformasjon, ikke minst om koronaviruspandemien, og jeg har laget mange videoer om det. Og det sykehuset som jeg jobber på, Drammen sykehus, det har jo vært et utbruddssykehus den siste uken, med flere tilfeller blant de ansatte. Og i samme periode så har jeg hatt mange og lange vakter på sykehuset, så sannsynligvis så har jeg også blitt smittet på sykehuset. Men sånn er det jo når man er på et sted hvor det er mye virus, og hvor det også er da andre kollegaer, selv om man har gjort alt man kan, og jeg må jo skryte av smitteverntiltakene på Drammen sykehus, som tar dette ytterst seriøst, og vi har meget strenge tiltak. Men likevel da, så har jeg blitt smittet. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om symptomene mine. Jeg har skrevet de ned her. Vi er på dag to nå, og det hele begynte med at jeg på dag en på morgenen, så kjente jeg, jeg kan egentlig ikke si at jeg følte meg syk i det hele tatt, for å være helt ærlig. Jeg hadde bare litt grann kiling i halsen. Det var bare det. Ikke noe feber, ingenting. Og vanligvis tenker jeg, for eksempel for halvannet år siden, så hadde jeg ikke tenkt på det i det hele tatt. Jeg hadde bare vært på jobben og jobbet som vanlig. Men i og med at det er et ekstremt stort fokus på koronaviruset nå, og også på sykehuset vårt, så tenkte jeg at det er best å være sikker og så gå og teste seg. Så tok jeg testen, og det tok lang tid utover dagen før jeg fikk svar. Fikk ikke svar før på kvelden, og da fikk jeg svar på at den var positiv. Og det iverksatte jo et enormt apparat når det gjelder smitteoppsporing, og det skal jeg komme tilbake til. Utrolig imponerende hva slags systemer vi har rigget oss til. Jeg skal fortelle mer om det. Men utover dagen så begynte symptomene å bli litt verre. Og det som skjedde, det var da at jeg fikk litt hodepine, litt mild hodepine. Milde smerter midt på ryggen. Litt sånn tett i nesa. Bittelitt av en snufsete. Ikke noe hoste egentlig, men litt sånn kremting innimellom. For det er på en måte mest helt oppi svelget jeg kjenner det. Ikke noe feber, som jeg sa. Ikke noe hoste, ja. Ikke noe tungpust. Og så har jeg hatt litt dårlig matlyst, men har klart å spise normale måltider både i går og i dag egentlig. Og har hatt normal lukt og smaksans. Så det var det da utover kvelden. Og utover kvelden i går så ble jeg nok litt dårligere. Først og fremst en voldsom fatigue, altså tretthet. Jeg følte meg bare veldig slapp og søvnig, men ikke noe feber. Egentlig ikke noe influensaliknende heller. Litt som følelse, sånn førforkjølelsesfølelse egentlig, men veldig, veldig slapp og søvnig, og til slutt så sovnet jeg bare på sofaen. Og det kom jeg tilbake til, fordi det er på en måte mitt isolasjonsregime her hjemme, så det skal jeg også vise dere. Og så sov jeg på natten, sov veldig godt, og jeg må si, for å være helt ærlig, så selv om jeg anser meg selv som et rasjonelt menneske og vet jo at de aller fleste får et mildt forløp, spesielt de som er yngre, sånn som meg,
så var jeg litt redd da jeg la meg I går kveld, jeg skal være ærlig og innrømme det. Fordi at, og det tror jeg har å gjøre med at alle de koronapasientene som jeg har håndtert, det kaninen vår, alle de koronapasientene som jeg har håndtert, det har jo vært på sykehus, så jeg vant til å se de aller dårligste, de som gjerne havner på intensiv, de som havner på respirator. Så det gjør nok litt med mitt inntrykk av hva koronavirussykdom og da tenker jo jeg automatisk på alle komplikasjonene som kan oppstå, ikke sant? Blodpropp I lungene, alvorlig lungebetennelse, det å havne på respirator, hjerteskade, alle disse tingene her, hjerneslag, alt dette her på en måte surret litt rundt I hodet på meg. Men jeg sovnet, og selv om jeg sov på sofaen, så sov jeg egentlig ganske godt. Og I dag så må jeg si at jeg føler meg ikke så veldig syk egentlig. Og igjen, som jeg sier, hadde dette her vært for halvannet år siden, og jeg hadde følt meg slik jeg gjør I dag, så hadde jeg kanskje hevet inn på en Paracet eller to, og så dratt på jobb og jobbet, fordi det så mye å gjøre. Og det også litt interessant, fordi vi har jo fått et helt annet forhold til smittevern og det å være hjemme når man syk nå under denne pandemien her, enn det vi har hatt tidligere. Hvem av oss det som ikke har en eller annen gang kjent seg litt uggen I kroppen på morgenen, men tenkt at ja, dette går bra, tatt et par Paracet eller Ibux og så dratt på jobben, fordi det mye å gjøre. Og det tror jeg vi alle har gjort, og det I hvert fall jeg gjort mange ganger. Men nå, I den situasjonen her, så jo det utenkelig. Og jeg tenker at det jo, det skal jo egentlig være sånn, I hvert fall sånn som vi som helsearbeidere, vi skal ikke gå på sykehus. Vi føler oss litt syke. Og fordi man kan jo overføre andre virus, koronavirus en ting, men man kan jo overføre andre virus til pasientene sine, influensaliknende sykdom, etc. Så det en bra ting da, at vi nå kanskje blir mye mer bevisst på akkurat det der. Men tilbake til da mine egne symptomer I dag, så jeg har ikke feber. Jeg føler meg kanskje litt sånn, jeg vet ikke hva man skal kalle det, hvor man har en sånn følelse av at huden litt betent, at det kanskje litt sårt å ta på. Jeg har fortsatt ikke noe hoste. Sammenlignet med I går kveld, så jeg faktisk litt bedre I dag. Men det fortsatt tidlig I forløpet. Da. Sannsynligvis så jeg på dag 5 eller 6 når det gjelder fra jeg ble smittet. Fordi det vanligste jo at man får symptomer 5 dager etter at man smittet. Sånn sett så jeg fortsatt kanskje tidlig eller midt I forløpet. Og vi vet ikke hvordan det utvikler seg de neste dagene. Jeg kjenner det mest I nesa og halsen akkurat nå. Og det litt rart forresten. I dag morges så nøs jeg, og ekspertene sier jo at nysing det ikke et typisk koronavirussymptom, men jeg har I hvert fall mest påvirkning helt I øvre luftvei akkurat nå. Men etter hvert så kan jo viruset og betennelsen bevege seg lenger nedover I luftveiene, ned I lungene. Og da kan det jo hende at jeg både får høyere feber, tungpust, mer hoste. Så det blir da interessant å se hvordan det går de neste dagene. Her hjemme så jo jeg nå I isolasjon, både isolert fra omverdenen, slik det skal være. Og så prøver vi også å gjennomføre en isolasjon hjemme her hos oss I familien. Og la meg bare vise dere hvordan det her. Så dette her da min seng fremover, sofaen I stua. Det her jeg har blitt isolert. Jeg har også fått meg et eget toalett, og sånn da livet som kjendislege. Og det fører meg over til det fantastiske smittesporingssystemet som vi har på plass. Altså, jeg utrolig imponert. Da jeg satt hjemme I går kveld, så fikk jeg plutselig en telefon. Det var den kommunen som jeg bor I, Bærum kommune, som ringte meg og informerte meg om at testen var positiv. Så de var jo veldig kjapt på ballen. Og med en gang så begynte arbeidet med å kartlegge mine bevegelser de siste dagene. Hvem jeg har vært sammen med, I hvor lang tid, hvor tett. De spurte alt om hvilke butikker jeg har vært I, hvor jeg har spist. Alle disse tingene ble kartlagt, slik at de kan få en god oversikt over hvem andre som kan ha vært utsatte. Jeg håper jo at det færrest mulig, fordi at jeg har som sagt ikke hatt noe særlig symptomer. Og selv om man kan smitte andre før man får symptomer,
eller uten at man har symptomer, så ikke det det vanligste. Man mer smittsom hvis man for eksempel går rundt og hoster og tungpust og den type ting. Så jeg har jo ikke hatt det, så forhåpentligvis så har ikke det så har ikke jeg påført viruset til noen andre. Foreløpig, etter en omfattende kartlegging, så det få andre som har måttet ta en karantene på grunn av meg. Og det jo bra da. Og så må jeg jo si at dette her jo jeg først og fremst så synes jeg jo dette irriterende egentlig. Men samtidig så jeg jo heldig, jeg føler meg heldig som ikke dårligere enn det jeg nå. I hvert fall så jeg håper at det blir et mildt forløp fremover også. Men det en veldig kjip følelse dette her med å utsette andre for karantene. Jeg vet jo at det ikke min feil at jeg har blitt smittet. Jeg har prøvd å være så forsiktig som jeg overhovedet klarer å være. Jeg har vært totalt asosial når det gjelder familie og venner det siste året. Og kun beveget meg mellom jobb og hjem og prøvde å opprettholde et høyt nivå av smittevern. Så jeg føler ikke at det min feil. Jeg jobber på et sted hvor det risiko for å bli smittet, og sånn det. Men likevel så kjenner man på en skyldfølelse over at man har forårsaket karantener for andre. Da. Fordi det har jo en så inngripende effekt på et liv, og det å bli satt i karantene i 10 dager eller 14 dager, det var der. Og det medfører jo at folk ikke får jobbet, det kan være folk som avhengig av å jobbe for å ha inntekt, selvstendige eller private næringsdrivende, så det en veldig vond følelse. Men det sånn det og ja, men jeg synes det beklagelig likevel. Ok, så det da den oppdateringen jeg har så langt for i dag. Og så må jeg si at det en ting som spesielt irriterende ved å være hjemme med sykdom, og det er det der. Se på han fyren der. Han går med pyjamas hjemme. Og det å gå med pyjamas hjemme, det føler jeg bare så... En ting jeg gleder meg til, det å kle meg normalt igjen. Det var det for denne gangen. Jeg skal prøve å lage oppdateringer de kommende dagene og... Ja, forhåpentligvis så blir det bare de kommende dagene og fortelle hvordan det går med meg. Og til alle dere som allerede har sendt hilsener og ønsket meg god bedring, tusen hjertelig takk. Det setter jeg veldig stor pris på. Og når man syk, når man ligger nede og svak, så betyr det faktisk veldig, veldig mye. Så hvis det kjenner andre som syke eller dårlige, bare send en SMS, en melding på WhatsApp eller Messenger. Jeg kan love dere at for den som mottar meldingene, så betyr det utrolig, utrolig mye. Og til alle dere som har sendt meg meldinger, tusen takk. Vi ses igjen en annen dag. Ha det bra.